Hallo, velkommen tilbake til en ny episode av Replay! Jeg Dan Lange. Og med meg har jeg Håvard, eller Larsho. Sjekk gjerne ut YouTube-kanalene våre. Vi har gjort det til en greie at vi på en måte sier YouTube-kanalen i hver eneste episode, sånn at dere på en måte blir kjent med oss. Ja. Så sjekk gjerne det ut. Det veldig kult. I dag har vi blant annet dette. Jeg tror. Oi, der var den! Lolo! Det svei! Det store problemet i dagens spillsamfunn, det er at folk blir overrøsset med nye spill, om de er små eller store eller AAA-titler. Og det som er litt spesielt da, med den store saken vi har i dag, det er måten utviklerne bak The Flock har taklet dette problemet for. Det er et skrekkspill i samme format som Amnesia, alle disse spillene som spiller Zuma. Veldig mye. Zuma. Alle disse spillene som spiller veldig mye på atmosfære. Until Dawn. Until Dawn. De har en ting til felles, og det er at de faktisk spiller veldig mye på atmosfære. Så The Flock, det stiller seg litt annerledes med tanke på at det her faktisk er et flerspillerspill. Spill. For det som skjer med de fleste spill over lengre tid er at folk blir lei. De slutter å spille fordi vennene deres ikke spiller det. De har rundet spillet, eller på en måte blir ferdig med det. Men det som er det morsomme med The Flock er at utviklerne har bestemt seg for å faktisk takle det på den måten at spillet slutter når alle spillere har dødd. Ja, det vil si at når spillet nærmer seg sluttfasen, så vil du ikke kunne kjøpe spillet lenger. Spillet har vært tilgjengelig siden august, og allerede nå så merker man atmosfæren rundt at spillet faktisk har kommet ut. Befolkningstallet i spillet, hver gang noen dør, så går det en ned. Det vil si at en mindre person kan kjøpe spillet. Og den dagen alle er borte, vil det ikke være mulig å spille spill lenger. Nei, kjøpe spillet lenger. Da går det inn i en helt sluttfase, hvor alle de som har kjøpt det fra før, vil få mulighet til å være med på sluttfasen, for så at spillet bare dør helt ut. Ja. Og det synes jeg egentlig er en veldig bra måte å takle spillets død på. Fordi for eksempel med det som skjer med World of Warcraft nå, er jo at Blizzard bare pusher ut nytt og nytt og nytt og nytt content, som egentlig er det samme som fra før, føler jeg. Jeg har egentlig aldri spilt World of Warcraft, men det er sånn jeg på en måte føler det. Ja. Og det som gjør da, er at på en måte, nå har de foregått i 13 år, eller når det var World of Warcraft kom ut, og spillet går bare på en måte i popularitet ned og ned og ned og ned og ned og ned. Og det ser man på Twitch, og det ser man på Hitbox, og det ser man generelt rundt om på YouTube. Det er nesten ikke gameplay av World of Warcraft lenger, fordi folk ikke er interessert i å se det, og fordi vennene slutter å spille, og sånn. Folk beveger seg over til nye ting, ja. Sånn egentlig. Og det er det som er interessant med Flock, at det dør faktisk ut, og folk kommer til å snakke om det i etterkant. Ja, fordi utviklerne dreper det. Og det gir jo da utviklerne mulighet til å selv bestemme på en måte når spillet skal dø. Det har jo de fleste utviklerne uansett, men det vil gi dem en enorm boost til neste spill. Det kan jo hende at de kjører på med noe veldig nytt og ferskt neste gang, men det vet vi ikke. Akkurat nå så er det Flock et veldig stort spill som står i fokus i indiespillmiljøet, og det er fascinerende. En annen ting som er veldig i fokus fremover nå er Uncharted. Uncharted Nathan Drake Collection ble lansert på onsdag denne uken, og vi har spilt mer av det. Jeg håper dere likte det vi gjorde forrige uke, fordi her kommer det mer. Nice. Er du klar til dette over? Her er det party! Er du klar? Oi, shit! Her er det party! Ha det! Fuck, au! Oh, fy faen. Det var en togvogn, det der. Altså, toget kjørte ikke inn i tunnelen denne gangen. Oi! Oh, holy shit! Jeg tror du må opp på andre siden. Der da, døra! Det er det at den dotten sa gutten og skrevet faren sin. Holy shit, se på det her! Tenk så jævlig skummelt det hadde vært! Hva mye der? Oh, fy faen! Åh, fy faen! Det var flaks det. Jeg synes det er ganske bra at han klarer alle disse tingene her, selv om han har liksom blitt spidda. Trykk på X! Jeg trykker på X, hva faen! Ha da! Åh, kom igjen da, da har du klart deg så jævlig lenge. Ja, det er faen meg løpt siste syk, ass. Så mange. Følgelig.
Come on, gutten! Spring! Jeg kan ikke løpe! Det er du som... Det er ikke jeg som avgjør det! Kom igjen, Daniel! Løp da, for helvete! Dette klarer du! Der, ja! Crawling! Nei. Nei, come on, Nathan. Come on, opp med seg. You can do it! Opp med seg. Group hug in the shower tonight. Se på den pene snøen! Lol. Oi! Jeg tror ikke det var deg. Wow! Rekt! By explosion. Bojaka. Det hørtes vondt ut. Det der, ja. Au. Stakkars. Nå ligger du der! Kan du våkne opp, eller? Det var din feil, Daniel. Tror du jeg klarer å hoppe her, Daniel? Jeg tror du klarer det. Er du klar over? Do it for the wine. You did it for the wine. Jeg bare løper. Oi! Rekt. Ja, det var faktisk ganske... Stakkars, altså alt går i dass, liksom. Absolutt alt går i do. Kanskje ikke den greia der? Den der? Nei... Jeg vil vente. Tydeligvis. Breaking and entering. Er dette før, etter? Ja, nei, det er før. Det er før når de skal finne oljelampa, ikke sant? Reach up there and grab the ladder. Hæ? Parkour! Parkour! Extreme! Parkour! Yeah! Parkour! Ope. Veldig. Liksom, til og med en unge på 3 år skjønner at det her er en on-off. Det her er det ut. Det her er så advanced. I would pick more than my nose, my friend. To exit around the corner, press and tap. Du! Du har klasse, ok? Slapp av. Greit, Håvard. Skal du ta en vær? Wow, det var ikke klasse i det hele tatt, da. Nei, jeg tror ikke det var ment at det skulle være klasse. Det lagde ikke så mye lyd, da. Der er den. Senin burada olmaman lazım. Jeg tror han ser deg. Hva er det du snakker om? Faen, told you! Nå, spring. Orda. You got this. Der var den! Ser du den? Der var den. Der er den. Han er der. Er det safe for meg, sånn? Er det ikke safe? Jeg tror! Oi, der var den! This way! Parkour! Nice. Og ja, han da. Ligger han da. Nice! Ok, så har du han. Bort. Og så har du siste. Det er to til. Hva faen er det han skriver? Can't touch this, dude. Can't touch this. Faen, nei! Tror du jeg kan skyte han derfra? Ja. Ikke? Ja, ikke det. Jeg skulle si ikke sikt på hodet, men det funket. There's a guy above you. Fikk han. There's a... det er vondt da. There's a guy below you. Oh, wow. There's a guy below you. Jeg tenker, det var han som fant meg. Fly on the wings, let... Der kom han. Au! Au! Nei! Au! Og så kommer Lolo, ok? Jeg er så still. At ikke tennene fløy ut der, ass. Kom igjen, ta det, du! Ja! Fuck off, mate. What the fuck? Seriøst, det er Stormtrooper? Det er 1000 til B60 FPS, folkens. Det er 30 FPS mer enn det det var i Uncharted 1. Og 2 av 3 på PlayStation 3. Heldigvis så faller ikke disse ned, for å si det sånn. Enda. Jeg er ganske gamle de der også. Ja, men han veier ikke så mye nå. Er du klar? Parkour! Parkour! Stop that boy! He has the ring! Blir du tatt av den? Klarer ikke å ta meg. Jeg er så liten og kjapp. Blir du en liten kjapp enn den står og slipper? Helt korrekt. Firkant! Kom igjen, firkant! Jeg trykker! Nice. X.
Jesus! Ja, de kom etter, ja. Åpne seg! What? Hva faen? Han bare... Det var Spider-Man. I can fly. Nå er du... Nå er vi store igjen. Ja. Han er klauser forbi. Det er så morsomt det. Når du har så skikkelig stor buff, og så har du en lite teit ting som bare ødelegger hele figuren din. Det går ikke bra hvis jeg dropper den her, altså. Det gjør jo det. Det er ikke galt det. Det er jo ikke langt ned i det hele tatt. Runding. Bakover. Hvorfor dør han av det? Ja, vi går det gjennom veggen, da. Wow! Det er tracks, da. Ja, det går inn i bakken. Inn i bakken? Der, da. Jep. Ganske tydelig at det er noe der, altså. Ja, altså. Nei, men se, det er jo... Se, det er tracks der også. 4 tires, 4 points of contact. Sully, stand right there. You two, back there and there. Det er ikke noe spesifikt hvor mye vekt du trenger, liksom. Everybody, on three. Ready? One, two, three. And? Well, this has got to be it. Wait, it's the light. Sully, aim your beam at the wall. Like headlights. Open wide. Open sesame, bitch. Oh, yeah. Vi har lyst til å nevne klassikeren Trackmania, fordi Ubisoft og Nadeo kommer nå med et nytt spill som da har blitt utsatt fra november til tidlig neste år. Dette er det første spillet siden Trackmania til Wii kom ut i 2009. Og Daniel, Trackmania, har du spilt mye av det? Jeg har spilt kjempe mye Trackmania. Det er et av mine favorittspill når det kommer til bilspill. Og det å liksom hele tiden bare pushe seg selv til å ta den ene svingen mest mulig perfekt for å få den beste tiden. Just do it! Ja! Just do it! Det må bare oppleves. Har du ikke testet Trackmania, så er det ufattelig mange spill tilgjengelig på PC allerede nå, og det at Trackmania endelig kommer til konsol utenom Wii, som ikke var sånn, det var fortsatt bra, men det at det kommer til next gen konsoler nå til neste år, det er jo helt unikt, fordi da kan du spre det universet videre til flere formater. En annen ting som er veldig kult med det er at Nadeo har lovet nye spillmoduser. Ja. For Trackmania har på en måte, siden jeg kjøpte eller skaffet meg Trackmania første gang, som var det gratis versjonen for øvrig, så har det vært veldig mye likt. Altså det har vært start her, kjør dit, gå fra A til B, ferdig. Men det er liksom det som hele tiden har gjort det så bra. Ja, det vet jeg, men nå kommer de på en måte med det, i tillegg til at de kommer med flere spillmoduser, blant annet at man skal kjøre en bil sammen med to kontroller. Så det er ganske fancy. Og da også at du kan, de har lovet 200 baner til det nye spillet som en sånn plaster på såret for at du utsetter det. Og pluss at du får et brettbyggerdel som du mer eller mindre på en måte kan lage akkurat hva du vil i. Og det er ganske kult. Tingen er at det å bygge brett i Trackmania har vært stort fokus helt siden det første spillet kom. Og de skal nå simplisere det litt mer. De skal gjøre det litt enklere for oss å sette sammen klossene på. Pluss at de har en egen funksjon som gjør at banen lager seg selv ved at du bare trykker do it. Jeg har spilt veldig mye multiplayer på Trackmania Nations, og altså, alle de banene som er online er laget av community. Ja. Og det er så kult, fordi det er så mye random. Altså, det er helt umulig å kjøre de vanskeligste banene på første forsøk uten å på en måte å klare det, hvis du ikke har spilt den før da. Men aller første forsøk er helt umulig. Hvis du ser meg spille Trackmania, så kjører jeg 10 meter, så restarter jeg, kjører 9 meter, kanskje jeg kjører 15, og så restarter jeg. Altså, du prøver hele tiden å perfeksjonere alle de vanskelige svingene, sånn at du fint kan få en veldig god tid på lederbrettet. Ja, og hvis du vil se oss spille Trackmania, en spesial av Replay, så bare sleng igjen en kommentar der nede. Bare legge igjen, fordi vi vil gjerne teste det nye spillet. Vi vil veldig gjerne spille. Og vi vil gjerne vise dere hvordan det er. Vi er veldig interessert. På slutten av denne saken så må jeg bare nevne at Trackmania Turbo slippes på PC, PlayStation 4 og Xbox One med VR-støtte. Just do it! I tillegg til at vi nå har tatt opp en liten oppsummering fra Trackmania Turbo, Among the Sleep kommer 5. desember i år, så vær forberedt på litt mer skrek og gru til PlayStation 4. Det er en helt unik, awesome opplevelse som jeg har spilt igjennom. Med 60 FPS? Med 60 FPS, de har kodet om hele spillet. Og til og med lyssettingen. Ja. For å få det her til å fungere på best mulig måte på PlayStation 4. Så hvis du har en bra greie for å være små babyer som går rundt og blir skremt,
så er det jeg spiller for deg. Hvis du har lyst til å bli en liten baby og bli skremt, så er det for deg. Spillet kommer altså til Xbox One senere, men først nå så kommer det på PlayStation 4. Hvis du allerede har lyst til å teste det ut, så er det tilgjengelig på PC også, men hvis du har PlayStation... Da er det ikke 60 FPS, så... Det er 60. Nice. League of Legends er tydeligvis en veldig stor greie. 65 millioner spillere er worldwide. Vi er ikke en del av det, men det er tydeligvis VM i League of Legends akkurat nå. Ja. Det begynte nå forrige helg. Hvis du har lyst til å lære oss League of Legends, så slegg igjen en kommentar der nede, så kan vi lage en spesial av det til replay også. Det er veldig nice. Hvis du har lyst til å se oss bare bli grusa i League of Legends. Ja. Det står mer om turneringen på gamer.no, så sjekk ut den artikkelen også. Vi gleder oss. Tusen hjertelig takk for at du sitter og sett på dagens episode av Replay. Vi har vært veldig glad for å ha deg her som gjest, og vi gleder oss til allerede neste episode. Så hvis du har likt denne episoden av Replay, så husk å kommentere der nede. Sleng gjerne igjen tilbakemeldinger, vi er veldig glad i det. Og hvis du har lyst til å lære oss LOL eller Trackmania, så sleng også gjerne ut en kommentar. Abonner på gamers.no kanal hvis du ikke har hørt den, og sjekk gjerne oss ut på YouTube også. Vi er tilbake med en episode, men det blir ikke neste uke. Vi er tilbake fredag 23. oktober. Husk å komme tilbake da. Daniel, har du noe å si til ditt forsvar før vi avslutter episoden? I like turtles. I like turtles.